Nå skal vi gjøre akkurat det samme en gang til, men i stedet for x-en så ser vi nå på y-en som er effekten. Og jeg skal huske hva y-en var. Jo, y-i, altså la oss gjøre det første her nå. Skal vi se, y-i er lik. Det er effekten av legemidlet på forsøkspasient nummer i. Effekt av legemiddel på forsøkspasient nummer i. Effekten. Og effekten, det var tallet mellom 0 og 1. Fordi at legen bestemte sånn at hvis du har tallet 1, så er du helt frisk. Hvis du har tallet 0,53, så er du 53% frisk, og så videre. Så y-en, det er da effekten. Hvor sterkt eller hvor godt virker det, for noen virker det veldig godt på, og noen virker det litt mindre godt, og noen virker det dårlig, men det er veldig få som det virker har null effekt på. Og det er veldig få det har 100% effekt på. Men folk ligger noe midt i mellom. Da er oppgaven her. Foreslå en statistisk modell. Oppgave. Foreslå modell for YI. Eller for forsøket. Løsning. Ok, men da starter vi å gjøre akkurat det samme som i stad, og legg merke til en ting. Dette her er øvinga vår, øving 5. Og den er ganske lik, da. En av disse her er veldig lik den som vi gjør nå. Så la oss se. Men vi fant noe tidligere, altså anta at vi gjør et forsøk med 100 personer. Vi gjør det første forsøk med n lik 100 pasienter. Da har vi en forsøksrekke, så der starter vi. Og etter at vi har gjort en forsøksrekke, hva gjorde vi da? Hva skal vi komme etterpå? Da var det antakelsen. Så hvis vi gjør det, så ser vi at det vi da antar, er det at y1, y2, prikk, opp til y100, det er det samme som det vi kaller ved y uten indeks, lik en eller annen p av teta, x, nei, her blir det y da, y lik y. Så spørsmålet, hva blir vår p her nå? Hva blir vår p her? For dette her er jo bare generelle, og hva blir vår teta? Hva er parametren her? Eller parametrene? La oss gå tilbake. Jo, men vi lager jo et frekvensdiagram. Og det så sånn ut. Og hva ligner det her på, folkens? Hvilken fordeling ligner den røde kurva på? Ja? Normalfordeling. Det betyr at den p-en her i dette tilfellet ser veldig normalfordelt ut. Så det betyr at da visker vi vekk den generelle p-en her. For nå vet vi hva den er, i alle fall så har vi et godt forslag. Vi skulle foreslå en god modell. Og basert på det vi har gjort før, så er ikke det noe dumt forslag. Det er at ja, fordelingen som alle sa y-ene her er utstyrt med, det er en normalfordeling. Og enhver normalfordeling har en forventning mye, og en usikkerhetsstandardavvik sigma. Sånn som dette. Men da ser vi her nå, hvor. Og så la oss ta nå verdimengden V. Men det er jo også karene her. Det er jo dette her, som er verdimengden V. Og hva er det i dette tilfellet? Hva slags mulige verdier kan y-ene ha? Ja? 1 og 0? Ja, men effekten kan jo være 0,83. Så det er ikke helt rett. Mellom 0 og 1, ja.
Så det betyr at ja, nå ble jeg faktisk litt usikker selv. For at jeg mener at det er faktisk ikke alle reelle tall. Ok, jeg skjønner. Greit, så den her, den kan da være mellom 0 og 1. Men når vi gjør en tilnærmelse, og sier da at det her, vi antar at det her er tilnærmet like normalfordelt, da kan den myen her i prinsippet ha enhver positiv fordeling. Altså i prinsippet også være mer enn 1. Da gjør vi en liten feil, fordi at den der er egentlig ikke normalfordelt. Den er bare tilnærmet normalfordelt. Og da ser du følgende ting. Derfor har vi den tilnærmelsen, fordi at vi ser at her stopper, det går ikke an å være null, så her stopper den virkelige fordelingen. Men når vi har en normalfordeling, så dør den her veldig sakte ut sånn, og i prinsippet så går den til uendelig. Og prinsippet her, så du ser at det var ingen som var her nede, og ingen som var her nede, så der stoppet den faktisk også i det forsøket. Men hvis vi ser at vi tilnærmer den her med normalfordeling, så vil også disse halene her, de er fryktelig små, men i prinsippet, så vil de gå dit nå. Men når vi er så små at de er i praksis null, såkalt eksponensielt liten. Ja. Jo, han stopper på null egentlig. Det er helt rett det, han stopper på null egentlig. Men hvis vi sier at vi skal gjøre en tilnærming, og sier at så x'en her er utstyrt med sannsynlighetsfordelen som er et eller annet, da sier vi at det er tilnærmet lik en normalfordeling. Men du ser at det ikke er helt rett, men det er noenlunde rett. Men hvis vi sier at dette er en normalfordeling, da må vi også betale den prisen at da får vi sånne såkalt eksponensielle haler her, som er fryktelig små riktig nok, men de er der nå, men de er veldig, veldig små da. Altså 0,000000013 eller sånt. Altså eksponensielt lite. Og det samme her nå. Så det betyr at hvis vi først gjør den tilnærmelsen, da betyr det også at verdimengden er liksom alle mulige my som er lik det vi kaller hele reelle aksen. Det betyr at alle tall på den reelle aksen i prinsippet. Og så ser vi videre. Jo, hva er da P-en som denne er utstyrt med? Det har vi allerede sagt da. At P-en som denne er utstyrt med er P av Y lik Y. Med da teta, det er da lik, det vi har sagt, N my, sigma, sånn som dette. Det er altså lik. Og da ser vi at, jo, hva er myen denne her? Den er da alle reelle tall, men den der da? Sigmaen. Det er på en måte bredden her nå. Så sigmaen her, det er bredden. Altså derifra til dit. Kanskje jeg skal ha det i rødt da, så blir det bedre å se. Altså, ok, la meg ta det en gang til. La oss si at først at midten er her på et vis, og da er bredden omtrent her. Kan en bredde være negativ? Nei. Så det minste en bredde kan være er 0, ja. Så det betyr at den karen der, den er det vi kaller R pluss. Og med det mener jeg alt som er fra positivt. Altså alle positive reelle aksen, ikke negativ. Og da skriver vi det på den kryptiske måten her nå, som er bare en sånn kryptisk måte å skrive det på, og vi er vant til etter hvert, at her skriver jeg sånn at pare my, sigma, det er den første, det er alle reelle tall, mens den andre er alle reelle tall pluss. Plussen opp eller nede? Nede. Så betyr det at det er bare alle positive tall. Og parametermengden, det er da sånn som vi skriver her nå, det er da bare R, det er veldig kryptisk da, men R kryss sånn som dette her, er lik parametermengde. For det her har vi at teta er et par my, sigma. Det er det som gjør normalfordelingen litt komplisert, fordi at da har vi et par, men som sagt, hvis vi har så andre parametrene, fordelingene, så ser vi at den her
den har to, mens den her bare har en og sånne ting. Og samme Bernoulli, den har også bare en, fordi den bare av p. Så der tetaen lik p, mens her i normalfordelingen, så har vi at tetaen et par. Altså my, sigma, det to parametre. Og derfor så sier vi på en måte her at vi har to parametre. Den første er hvilken som helst r, og den andre er bare en pluss r, som betyr den positive reelle aksen. Så det vi gjør her, i dette eksempelet her, det er egentlig pottelikt det vi gjør i den ene av disse to oppgavene i NF. Vi tar oss en pause.